Ja, det er jo et skjermetråd, da. Er det ikke det? Og disse handlingdølene er jo litt underfundige og smarte, så efter hvert så skjønte jeg jo at det var ingen vei tilbake. Det ble Olav i mitt liv. Da er det 3-4 på lista, så da slutter jeg å ta imot. Men da er det du først. Nei, men du så vil jeg. Unnskyld. Vær så god. Hva var deres første inntrykk av hverandre da dere møttes første gang? Vet du hva? Jeg synes Olav var fryktelig gammel. Og det synes jeg ikke lenger. Men han var utrolig sprek, så jeg har lært masse turglede av Olav. Og for øvrig så er han jo en, ikke bare dyktig kremmer, men han er en gløggkar, våken, interessert i alt, og veldig omsorgsfull. Når man ser på livsverket til Olav Thon, er det bare å ta av seg hatten. Det han har klart å oppnå gjennom sitt lange liv, er helt spesielt og unikt. Forretningsmann og milliardæren er en av Norges rikeste personer, med en formue for skatteformål på ca. 2,1 milliarder kroner i 2021. Nå runder mannen som sjeldent er å se uten den røde lua på hodet. Hele 100 år. Skal vi tro ryktene, venter det nok et brev fra selveste kongen i postkassen til Olav Thon i dag. Olav Thon fyller 100 år i dag, torsdag den 29. juni. Thon og Sissel Berdal Haga stilte i samband med dette opp på trappa på Hotel Bristol i Oslo sentrum ved lunsjtider. Medan medarbeiderne i Olav Thon-gruppa, tilstrøymende publikum og pressesong bursdagssong på gata utanfor. Iskrem vart delt ut til publikum, og mange hadde stilt opp med norske flagg. Sjånscenen vart åpna med innslag av trompetist Ole Edvard Antonsen og bursdagssong. Elisabeth, Bettan, Andreasen opptredde med mellom Anna, La det svinge, som ein tydeleg fornøgd Thon digga til. Eg ønsker deg all lykke i dei neste 100, og på dagen din i dag, sa Bettan. Kampen Janitsjar-orkester avslutta med to innslag. Thon vifta med kjennemerket, den røde topphua. Før han og Berdal Haga vende inn igjen, god bursdag og hurra, ropte publikum. Thon vart født 29. juni 1923 i Ål i Hallingdal. Han pensjonerte seg som 98-åring i 2022. Jeg synes det er nesten utrolig å bli 100 år, sier Olav Thon i et intervju med Nettavisen. Hotell- og kjøpesenterkongen feirer dagen på Hotel Bristol. Thon står blant annet bak hotellkjeden Thon Hotels, som ble grunnlagt da han var 66 år, mens Sandvika Storsenter, som er Norges største kjøpesenter, åpnet da Thon var 70. Han gikk først av som toppsjef i Olav Thon-gruppen 99 år gammel, etter 80 år som daglig leder. En jernhelse til tross, så synes Thon at de siste årene har vært krevende. Thon har nemlig artrose, altså slitasjegikt i knærne. Det har gjort at den gamle friluftsmannen sliter med å gå. Jeg synes nok at årene som kommer fra 90 til 95 og sånn, er tyngre enn jeg hadde ventet. Jeg beveger meg for lite, og jeg kommer ikke rundt. Jeg vil gjerne delta mer. Men synes ikke jeg får det til på samme måte som før, sier han. Når det kommer til bursdagsønsker, opplyser jubilanten at han ikke har noen ønskeliste. Han har imidlertid et stort ønske, som går nettopp på sykdommen hans.